Hvorfor er det slik at de som jobber medleverturnus i offentlig sektor, tjener bedre enn oss i det private? I det offentlige så jobbes det 84 døgn per år, og de jobber hver fjerde helg. Vi i det private jobber 120 døgn og hver tredje helg. Og allikevel så tjener da de i det offentlige 50-60 000 kroner mer med atskillig mindre arbeidsinnsats. I tillegg så har de atskillig bedre pensjon. Lik lønn, lik pensjon, for likt arbeid er kravet i fagforbundet.